Mange, svært mange, har ikke skjønt hva menneskerettigheter egentlig dreier seg om. At det først og fremst er snakk om enkeltindividets rettigheter, rettigheter som er universelle, som omfatter alle, uavhengig av rase, etnisitet, kulturgruppe og uavhengig av religiøs tilknytning. Noen ønsker å knytte menneskerettigheter til kulturgruppe, ut fra et kulturrelativistisk synspunkt om at alle kulturer på alle måter og i alle detaljer er likeverdige. Disse noen burde vite, burde vel, være velvitende om at å utvise en slik ubegrenset gruppesolidaritet i en del tilfelle innebærer aksept av til dels grove brudd på enkeltmenneskets rettigheter. Æresdrap, omskjæring, tvangsekteskap og lignende kulturelle praksiser er noen av mange eksempler på at i enkelte kulturgrupper helt konkret eksisterer meget alvorlige konflikter mellom gruppetradisjon og enkeltindividets rettigheter. Jeg er ganske så betenkt over dem som på ulik vis forsøker å smugle inn i menneskerettighetsdefinisjonene kulturelle og religiøse praksiser, som på ulik vis knebler og eller reduserer enkeltmenneskets frihet, likhet og likeverdighet. Menneskerettslige frihets- og likhetsprinsipper som gjelder for individer, gjelder naturligvis også automatisk for individer i grupper.